Hei og god morgen, Ylvis-brødrene. De godt kjent for alle sine påfunn, om det å springe gjennom veggen, planlegge sin egen begravelse eller gå viralt med sanger om hva den egentlig sier, reven. Ja, men nå i gang med nysprell. Denne gangen så skal de konkurrere mot hverandre med musikkinstrumenter i hånda, blant annet. Eller på bilen, da. Vi tar en titt på dette aller først. Vi får bruke power. Ja. Jeg var litt sent. Jeg prøver å liksom skynde meg litt og få disse saksofonene mine fram på panseret. Jeg tror du må sette opp tempo litt, altså. Hvor mange linjer hadde du fått ned nå på denne tiden, tror du, i Tetris? Sikkert 100. 100, ja. Hvor mange kolli har du fått inn? Det er litt lavere enn 100. Ja. Disse her, da, du. Her, Ole Martin. Hva tenker du om disse her? Legg dem på taket, så har vi luka åpen. Kan du løfte meg opp her, så jeg kan ordne litt her oppe? Oi! Ja. Mens jeg gjør den horngreiene, så har han plutselig bare fått alt. Alle de firkantene har han puttet inn i den bilen. Så hele Tetris-planen funket jo. Jeg tror vi kan bare smekke igjen her. Og her kommer gutta sjøl, nemlig Vegard og Bård Ylvis-Søker. Vi følger ja, ikke sant? Ekstra godt nøye med på Vegard. Ja. Som halter og sleper benet etter seg. Nei, det er dessverre veldig skuffende, altså. Ja, men vi leste jo dette svære oppslaget på TV2.no i går, Vegard. Ja. Vegard Ylvis-Søker i bisarr TV-ulykke. Ikke bare TV-ulykke, men bisarr. Ja. You should never listen to mainstream media. No, man. You know. Men altså, det går bra med deg, men altså, det hendelsen og skaden er reell. Ja da, altså det høres jo at de er flinke til å lage store oppslag. Jeg skal smøre på. Smør på litt glidemiddel, kan man kanskje si. Ja, du vet de der små beina her, sant? Det var bare en av de som fikk sin trøkk, og så kjente jeg sånn, oi, ja. Det var kanskje knekt litt igjen, ja, men jeg vet ikke. Nå må du forklare hvorfor jeg sa glidemiddel, altså ikke jeg. Ja, altså, i dette programmet som vi lager, som er helt kickass, så har vi et innslag som vi har spilt inn, som er altså en kjempehøy trapp. Og i den trappen som er laget av plast, så er det å smurt inn med glidemiddel, hesteglidemiddel. Det er eget til hest? Ja, eget til hest. Ja. Jeg tror det er fordi bøtten er stor. Altså, det var mye glidemiddel. Så. Ja, jeg tror nok det ting som glir, tror jeg, uansett. Men også fire stykker opp i den trappen, og liksom kniver om å komme på toppen og synge den sangen i mikrofonen på toppen. Sånn. Og så datt en av oss ned, og da veltet den beskyttelsesveggen med padding på. Og så når jeg kom ned andre gangen, da var jo den paddingen blitt til en sponplatte i stedet for. Så det var... Altså, fort gjort! Ja, og det, mine damer og herrer, er en bizarr. Ulykke. Men veldig hyggelig og veldig bra å se at det har gått bra med deg, Vegard. Ja, tusen takk. Du, jeg har gledet meg så mye til dette programmet. Vi fikk et lite klipp her med dette her, å stappe mest mulig inn i den gamle bilen. Ja. Det er der vi er. Ja. Fordi at når vi har sagt at dette er en musikkonkurranse, så vil jeg jo si at det er kanskje musikk-ish, ja, i beste fall. Det er jo egentlig det. Og det er et slags sånn bit for bit på syre. Og det er jo, sånn sett er den trappen et godt eksempel. For det er jo egentlig en ulykke der du skal løpe frem til en mikrofon. Nei, en oppgave der du skal løpe frem til en mikrofon og synge en sang. Sant? Det er litt sånn bit for bit, takk. Ja. Det er bare at mikrofonen er på toppen av en kjempeglatt trapp. Så det er jo sånn, det er sånne oppgaver hele tiden. Da. Men det er veldig gøy, og alt er liksom tuftet på liksom et musikk, ja, det er musikktematikk da. Ja. Kan vi si det sånn at de sangene som vi skal synge på toppen av den trappen er vel ikke de vanskeligste? Nei. Det er vel ikke der underholdningen ligger. Men vi har nemlig, altså dere er jo to flinkiser, dere får til veldig mye, jeg har vært med på det ene og det andre, sant, opp igjennom. Men når det gjelder å beherske disse helt elementære barnesangene, da er vi elendige. Ja, elendige. Så går altså rett. Og litt overraskende egentlig, med tanke på at dere har jo, hvor mange barn er det til sammen nå? Fire? Hvertfall. Ja, sånn, ja. Ja, men det er mye sånn der, lalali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 lalalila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 l
samme sangen for hele livet. Hvilken er det da? Det er en svensk Cornelis. Born to be wild. Ja. Som du heller ikke tar konteksten på. Jo, den kan jeg, den har tekst på. Og den er sånn, jeg er så stolt over at jeg kan alle fire tekstene. Nei, jeg kan ikke synge hele den. Så er det lille prinsen min. Nei, jeg slekker ljuset. Og så videre. Ja.
Du valgte den, ja. Men altså, i programmet i hvert fall, så får det jo konsekvenser da, hvis man ikke kan teksten på barnelåtene. Se her. Sangen jeg vil høre først er Kjerringa med staven. Da spenner vi strikken. Kjerringa med staven høyt opp i Hakkadalen. Åtte potter rømme, fire merker smør. Ola skinner. Så hekk! Strikk! Ja! Og det gjør vondt sånn helt ordentlig. Ja, absolutt. Absolutt. Ja. Men vi synes det var så gøy, dere. Og så hadde jeg en strikk i lomma. Ja, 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 ja. Og så tenkte vi sånn, i og med at det var du, Vegard, som, som måtte ilden her, så kan jo Bård få pølse oss og se hvor god han er. Han har jo mange unger, han også. Ja, ja. Så gøy å komme hit. Ja, sant? Veldig. For eksempel, hvis vi ber deg synge litt av Nå må jeg holde deg, kanskje? Jeg har en tulle med øyneblå. Nei, men altså, jeg kan ikke den i det hele tatt. Jo, men jeg kan hjelpe deg. Jeg har en tulle med øyneblå. Med? Med. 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 Det er ikke peiling. Ja, altså. Dette ble gøyere enn jeg hadde tenkt. Jeg er litt sånn motsatt. Vi har en til. Få strikken over på Vegard her. Det var overraskende vondt, faktisk. Han har jo sagt han kan bare en, så vi vet jo hvordan dette vil ende. Men skal vi ta Se min kjole med rød? Se min kjole? Hvis fargen er rød. Se min kjole, den er rød som ræve! Var ikke det litt overraskende vondt? Ja, for den strikken... Vi hadde mange flere titler, men du skal få slippe, for det ser ganske vondt ut. Egentlig så hadde vi veldig mange andre spørsmål også, fordi at Emilie Nicolas... Nå er det vel kanskje... kom igjen. Ok. Ja. Bro, brille. Ja. Du må spenne. Ja. Spenn strikk! Ikke ta i øyet. Nei. Bro, brille, klokka ringer 11... Har ikke tid til å vente. Da. Altså. Nå liker jeg deg, hvertfall ikke. Du var veldig fin nå, Bjørnborg. Ja, jeg var veldig fin. Nå ble det veldig gøy. 68 stemning her. Hvor var det? Jo, Emilie Nicolas. Ja. Er programleder. Ja, fantastisk. Gikk det bra? Nei. Du skal få ta en på meg til slutt, tenker jeg. Ja. Emilie Nicolas, programleder, ble ringt opp av dere 2 uker etter at hun hadde født, takket ja umiddelbart. Det var ikke spesielt snilt. Det er jo selvfølgelig, det er litt smart. Vi satt sånn, hva tid hun skulle føde? Okay, har du sjekket? Har vi kamera på inngangen? Har vi sånn, så med en gang, sånn? Okay, ammetåke, smekk, bang, med telefonen. Ja. Hun var jo helt, ja, det er kjempegøy. Men hvorfor ammetåke? Altså, ja, ammetåke, men hvorfor? Nei, altså, Emilie Nicolas er jo den beste til dette. Vi vil jo ha, det er jo en konkurranse, så vi vil ha en dommer som hadde en slags kompetanse innenfor musikk, sant? Det er ikke så gøy at noen bare sånn generelle programleder sier det var fint og det var støkt. Så hun er jo kompetent, og så er hun jo kjempemorsom. Mm. For det er humor dette her. Og hun er jo til å spise opp, hun er jo supersjarmerende. Så vi er veldig glad for at hun ble med. Men hun ble jo helt utslitt av dette. Fordi hun måtte jo ringe inn i dag tidlig, og så orker hun ikke. Nei, altså, vi har kjørt hun hardt helt fra begynnelsen. Hun har jo 2 små barn, ja. Så det er jo kontinuerlig et eller annet nordvirus eller entovirus. Jeg tror vi har gjort det vi kan for å gjøre den familien ustabil denne høsten her. Men forhåpentligvis blir det bra til. Men er det ikke en hel haug med andre kjendiser med også? Absolutt. Ja. Dere deler liksom rampelyset altså, med flere. Konseptet er liksom Emilie Nicolas i midten som programleder. Ja. Og så er liksom jeg på den ene siden med en gjest da. Ja, for eksempel? For eksempel Olli Wermskog her da, og Vegard. Eller meg og Henriette Stenstrup. Og da blir vi på en måte et band da, i begynnelsen av programmet, sant? Så der blir liksom meg og Henriette band, og så... Og greien er at sånn 10 minutter før vi skal på, det er jo veldig mye improvisasjon, veldig lite som man vet her. Så 10 minutter før vi skal på, så åpner vi en kiste med noen klær, som vi ikke aner hva er for noe, og så tar vi det på oss, og så ser vi så idioter ut som vi ser på TV-en her nå. Så må vi på en måte bare Emilie spinne et hjul med en bokstav på og sier sånn, ja, dere har jo et bandnamn som begynner på bokstaven G. Så må jeg si gutta på gravplassen. Gutta på gravplassen. Og så blir det på en måte, ok, men da er man gutta på gravplassen. Ja, det er akkurat det man er. Den lille timen der. Men altså, det blir gøy å se på, det regner jeg med. Men er det alt som er liksom sendbart? Leste oss i samme artikkel da, hvor det var denne bizarre TV-lykken, at dere grudde dere litt til å se det på TV?
Eller? Ja, nei, det er bare tull. Nei, men det er jo, vi er jo ikke så fan av fall, å se på oss selv sånn sett. Det er jo mye pinlig, for det er jo, noen av låtene, det er jo improvisasjon, og vi gjør jo det på en måte helt ekte. Sånn at noen av låtene blir jo kjempedårlige, liksom. Ja. Og det er jo bare the name of the game, for at du må ha liksom bunnene for å få toppene. Ja. Ja. Dere begynner å få litt sånn eldre barn nå. Du sa det var en igjen hjemme som du fortsatt sang for, ellers ja. Er resten ferdig. Jeg synger fremdeles for min, altså. Ja. Hun ene er 22, men hun sovner veldig fint. Men synes de det er gøy, det pappaene driver med? Ja, jeg tror... altså, han i midterste er vel ikke så interessert i hva pappa driver med. Hun eldste synes det var gøy. Hun har sett ett program, liksom. Så, ifølge hun, så er det bra. Altså, kan jeg få lov å være der? Nei, men du er sikkert like mer hårdere. Jeg har fått hodet. Og jeg har jo små barn, så jeg burde kunne alle, men det kan jeg sikkert ikke. Fy faen, jeg merker det vondt allerede. Ta en, for eksempel... Hva er kjeringen på staven? Alle fugler, da. Alle fugler, ja. Vent litt. Alle fugler små de er... Nei, fy faen. Au! Nei, så bann det. Det var ikke meningen, men jeg var redd. Jeg var redd. Det var ikke meningen. Snart tilbake. Nei, man husker jo ingenting. Det gjør ikke hele lenge. Du, gutta, god bedring til Emilie. Og god bedring til meg, som fikk litt sånn akutt migrene. Ja. Og meg, som sikkert fikk det enda tøffere. Dette programmet går... Som har vondt i foten, og du som bare... Du er jo bare... Ikke tenk på meg oppi dette. Vi kan sette over til Christer, for å avslutte hele. Jeg skal bare si når på kvelden dette går, men nå 20.00. Ser jeg dobbelt etter å ha fått den strikken. Ja. Det er 20.00. Det er 20.00. Men det står kanskje 20.000 der da. Ja. Nei, det var honoraret. Ja. Men Christer, vil ha deg avsluttet, så kommer vi inn med strikken.